Kjære alle sammen, velkommen til Del og lær om plast. Da er det bare å finne seg en plass her. Det er jo gøy å se at så mange har kommet, selv om været har gjort det det kan for å holde folk hjemme, kan det virke som. Nå hørte jeg at de anbefalte folk om å bare reise med kollektivt hvis de absolutt må. Men det er hyggelig å se at en gjeng med privatbilister har funnet veien hit for å høre om plasten. Nei, men nå skal vi altså dykke inn i disse plastproblemstillingene vi står i, og det er kanskje et av de største miljøproblemene som vi har. Og det har nok ikke byggenæringen tatt inn over seg. Og derfor har vi i Futurebil lagd et kriteriesett på dette med plast. Og så er det jo noen som sier at kriteriene som vi i Futurebil stiller har for strenge krav. Og de sier det som om det er noe negativt. Men fra vårt perspektiv så synes vi det er veldig viktig at kriteriene er ambisiøse. Og det at prosjektene ikke klarer å oppfylle absolutt alle krav som vi stiller, det ser vi på som et tegn på at lista egentlig ligger høyt nok. Kan jo også nevne at alle kriteriene våre er gratis og tilgjengelige på nettsidene våre for alle som ønsker å bruke det. Og i dag så er vi altså på Salt, og det er ikke så lett å finne fram på området her, så det vil nok piple folk inn gjennom hele den første sesjonen her, og det er bare hyggelig. Så det er bare å finne kaffe og bolle ettersom dere kommer. Vi gjør det sånn at vi har innlegg her oppe, og så er det mulighet for å stille spørsmål etter hvert innlegg på gamle måten med å rekke opp hånda. Men så er det også mange da, som ikke kunne komme hit i dag, som sitter hjemme eller som sitter på bussen på vei hit, og de har også mulighet til å være med og stille spørsmål hvis de går inn i den chatten inne i YouTube. Så skal vi prøve å fange opp det også. Og da er opplegget som det alltid er på del og lær. Først skal vi lære, og så skal vi dele. Sånn at etter alle innledningene her oppefra, så skrur vi av kamera, og så har vi en mer uformell diskusjon oss imellom. Så jeg håper flest mulig har anledning til å være med på det. Men nå innledningsvis så tenkte jeg at jeg må ta en liten kort gjennomgang av hovedpunktene i plastkriteriene vi stiller i Futurebuilt, sånn at alle skjønner hva vi snakker om da. Og det er jo en litt dyster tematikk på mange vis, og da tenkte jeg at det kunne passe godt å starte med en liten sånn tegneserie, som jeg synes forklarer veldig mange av plastproblemene på en god måte. Så da ser vi jo altså hvordan plasten blir til her borte, og et av de store problemene med plasten er jo at den er fossilt framstilt. Det vil si, det går også an å framstille biologisk plast, men det er en forsvinnende liten andel av plasten. Og så kommer da plasten inn i bruk, og vi kjenner den jo fra alle samfunnsområder, men i byggsektoren så ser vi da at omtrent 20% av plasten er bygd inn i vårt bygdemiljø. Og vi får jo høre mye mer om problemstillingene knyttet til det senere i dag. Men så har vi også dette med avhending, som kanskje er noe av det mest alvorlige, fordi der har vi ingen veldig gode løsninger, fordi det er kun en veldig liten del av plasten som lar seg resirkulere, og en veldig liten del av det igjen som faktisk blir resirkulert. Og noe kan selvfølgelig ombrukes, men veldig mye ender som deponi, at det graves ned og ligger der og skaper problemer med at det lekker ut. Og så er det selvfølgelig veldig mye av plasten som lekker ut fra hele verdikjeden underveis også. Så veldig mye av plasten havner på avveie, og det som ikke gjør det, det blir brent. Og da vet vi hva som skjer når du brenner fossilt brensel. Det er ikke noe god løsning det heller. Og hvis vi da ser på hvordan bruken av plast har utviklet seg fra omtrent 2. verdenskrig, så ser dere at bilene peker rett til værs. Så en liten dupp med oljekrisa, en liten dupp med finanskrisa,
Men det går liksom bare en vei, og da kan du spørre seg hvordan det vil gå i året fremover. Jo, da vil det fortsette enda brattere oppover. Sånn at hvis du synes at vi har et plastproblem i dag, så er det bare fornavnet på det som kommer. Og det er litt viktig å være klar over at prognosene, noen er også enda mer offensive enn dette her, men det er i hvert fall nok så tydelig at vi er i plastens barndom. Så her må vi også ta noen grep, vi som bygger, og ta ansvar for vårt fag, og finne noen litt bedre måter å gjøre det på. Det vi har sagt i kriteriene våre er at vi har et sånt hovedprinsipp for bruken av plast, der det første er å bruke minst mulig plast, og så skal vi finne alternativer til den fossile plasten, og så skal vi øke sirkulariteten, sånn at den plasten som er i bygg brukes lengst mulig. Og da har vi den første mekanisme som går på registrering av plasten, nettopp å skaffe seg en oversikt når du skal bygge noe, om hvor mye plast trenger du å putte inn her. Og du vil bli overrasket over å se alle disse bestanddelene som enten består av plast eller som har en innblanding av plast i seg. Og først når du har den oversikten, så kan du jo begynne å gjøre kvalifiserte valg på neste skritt, som er å unngå den unødvendige plasten. Fordi vi ser at veldig mye av plasten som vi bruker i dag, den har kun en sånn estetisk formål, og tjener egentlig ingen teknisk eller funksjonell hensikt i bygget. Og vi skal heller ikke bruke plast der det finnes alternative materialer med lavere miljøpåvirkning. Og så er det viktig at også emballasjen på byggeplassen tas med dette her. Så det gjelder altså ikke bare byggevarene, men all emballasjen som byggevarene kommer i underveis i prosessen. Så sier vi at minst 50% av den plasten du bruker i bygget skal være fossilfri, og med det mener vi at den enten skal være ombrukt, resirkulert eller framstilt av biologiske kilder. Og vi krever en sirkulær installasjon og demontering, altså at plasten skal kunne hentes ut i sin helhet og sorteres etter ferdig bruk. Og så er det viktig at den bearbeidingen vi gjør på byggeplassen gjøres på en måte sånn at plasten ikke lekker ut, sånn som alle som har vært på strandrydding er jo kjent med dette synet her. Det er altså veldig mye plast som lekker ut på grunn av uforsiktig omgang og ubetenksom omgang med plast på byggeplass. Og så skal vi ha en sirkulær avhending, sånn at vi enten skal ha ombruk, resirkulering eller kompostering. Det gjelder også emballasjen. Når det gjelder dette med kompostering, så har ikke det blitt et reelt alternativ enda, men vi har det der som et sånn punkt for fremtiden, for det kunne jo tenke seg at den kan finne frem til plasttyper som også brytes ned på en fornuftig måte under normale klimatiske omstendigheter, i motsetning til det de kaller komposterbar plast i dag. Og så har vi også en liste med plastmaterialer som vi skal unngå i sin helhet. Så det er altså de fra REACH-lista og den norske prioriteringslista, og så er det polykarbonat og epoxy som ikke skal brukes i prosjektene våre.